alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er en ny mat på lørdag-video. I dag så skal vi lage noe jeg og Pia kaller for makaroniform. Det kan godt hende at det har et annet fancy navn, men det vet ikke vi. Så makaroniform a la Norway Twins, here we go. Du trenger selvfølgelig makaroni. Så trenger du litt revet ost. En løk. Potetstappe som du gjerne må lage selv. Og så helt til slutt karbonadedeig. På ovnen her nå så skjer det mye rart. Vi har vann og litt smør kokende som vi skal lage potetstappa i, og så har vi pastavannet som koker her. Og så skal vi steke kjøttdeigen der, og så når vi har stekt kjøttdeigen skal vi ha opp i løken. Ovnen har vi satt på 200 grader, som da står og blir varm mens vi gjør klart alt det andre. Nå skal vi sette det sammen, så vi slenger kjøttdeigen og løken opp i forma våres. Og så bare sprer vi det utover sånn. Så henter vi makaronien og legger det som lag nummer to. Og til sist så slenger vi på potetstappa. Den er litt vanskelig å spre utover, så vi bare legger den sånn i klumper bortover, som det heter. Og helt til slutt så strør vi på et lag med ost. Den retten her kan jo fort gjøres vegetarisk hvis man bruker rotgrønnsaker i stedet for kjøttdeigen helt nederst. Nå skal den her inn i ovnen til osten har smelta, og du ser at det får en gyllen fin farge på toppen. Og så er det bare å spise og kose seg etterpå. Da er maten ferdig. Den fikk ca. 15 minutter i ovnen. Dere vet hva vi har lyst til. Send oss et bilde hvis dere lager den her. Vi vil gjerne vite hva dere syns. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!